Halla! Hei! Hei! Halla! Hei! Godt å se deg igjen. Halla! Kom igjen! Halla! Hei! Lenge siden! Kjempebra! Jonas Pranger du også? Hei! Hei! Det var en overraskelse! Jeg møtte til veldig skuta ute i gata her, så tenkte jeg kanskje kunne bli med. Håper det greit. Ja da! Ja! Ja! Vi kan jo finne en madrass på gangen til deg. Herregud, Peter, han kan jo ligge med oss inn på soverommet. Ja, legg fra dere tingene der inne, dere. Hvorfor du skjønner på deg, altså? Han var så nervøs, Jonas, nede i bilen, at han grein. Du har ingenting å klandre han for lenger nå. Hold kjeft da, Kalle. Jo, og så sa Blura det, vet du. Helvete heller, jeg har ikke lagt noe egg, jeg! Fy faen, Timmy, det er så jævlig fett. Det er så lite Jærkollen 1994. Eller Fløybanen 2002. Det var jævlig bra. Ja, det var ordentlig fint her, Peder. Trives du i Stockholm? Jo, jeg har jo bodd her i 5 år. Så... Hva med deg, ja? Jeg klarer å få klatt sur på deg, eller? Hva skjer? Sa jeg noe galt, eller? Faen, beskjerp deg da! Hva faen har det med noen ting å gjøre? Nei, kjappa nå. Det går greit. Klara har det bra. Gutta, har du hørt den her, eller? Vet du hva som er forskjellen på en meis og en melonskinke? Timmy, ikke nå vi venter med den. Hva var det? Hva var det? Hva var det? Det var de nye navnene. De driver med svart magi. Hæ? Svart magi, hva mener du? Det kommer så mye rare lyder derfra hele tiden. Når jeg møter på dem på gangen, så sier de at de skal spre dritt og ondskap i hele verden. Du ser helt fjernt ut. Hei. Jeg føler som noen holder en klam hånd om hodet mitt, jeg. Sett da, faen. Vet du hva? Jeg kjenner jeg også. Det kjenner jeg også. Helt ut. Det er kanskje noe ærlig rom her. Jeg tenkte egentlig ikke over det, men da jeg møtte dem på gangen i går, så visste de at det skulle komme. Herregud, dette fikser jeg ikke! Nei. Faen! Nå roer vi oss ned alle sammen. Timmy, ta den vitsen. Vet du hva som er forskjellen på en spurv og en honningmelon? Var ikke meg sist det? Men samme det vel! Nei, faen, det her gidder jeg ikke lenger, altså! Han er død. Herregud! Det er min feil! Hva mener du med det? Jeg tenkte egentlig ikke noe særlig over det. Jeg bestilte noen greier av naboene i går. Da fortalte de at han skulle komme. Så du bestilte et svart magidrapp på Jonas? Ja. Din syke jævel! Nei, nå er det på tide! Det som kjennetegner en meis er dess vilje til å tilgi og til å nyte frukten av livet deretter, som for eksempel en honningmelon.